Alright, så hjertelig velkommen tilbake til Nordic Serveren, og i dag så skal vi gjøre noen æren, vi skal gjøre noen spille ting. Dette da en skretten farm som da vi lagde for noen episoder tilbake. Jeg har fresha opp plassen her og fått tak i veldig masse ting. Og så når det er sagt, så at for skeletten, vet du, de har jo på seg sånne perfekte og nydelige chain armor som ikke går an til å crafte. Så derfor tenkte jeg å være litt unik på serveren og prøve å få tak i et fullt chain toolset, eller ikke tool, men det heter vel armor set, et fullt armor set. Så tenker jeg at du må få tak i noen bøker med Unbreaking 3 og Protection 3, og så videre, og så videre, og så videre på dem her. Så det er en ting vi skal gjøre i alle fall. Så det glemmer jeg til. Så jeg har egentlig suttet her og, eller vært her og fått XP og sånn, fått arrows og bones eller pakke her, og alle sånne buer og sånn, vi tester den nå, jeg kan vise dere, for at når vi drar dem her nå, så får vi en høy med buer, og vi får så ekstremt masse buer også, og jeg vil ikke ha buer rett og slett, for jeg tror jeg hadde 4 dobbeltis full og sånn, så da hiver jeg dem bare rett ut der, rett og slett. Det kan også vise dere, jeg har faktisk også noe som jeg har sagt. Nå får jeg ta silt ut pickaxe også, det her var dumt. Så har jeg enchant dem her. Det her er bare efficiency 5 bare. Så det er ganske OP pickaxe da. Det er veldig OP, rett og slett. Sånn, så må vi tilbake selvfølgelig med den her, og så må vi bare legge den inn i der. Yes, men da skal vi komme oss tilbake, vet du, til huset vår, yes, det skal vi gjøre, vet du. Noe som piper. Det kommer en frø, da. Her, kanskje? Det er noe, i hvert fall. Der er den. Hvem er det som har suttet den der, da? Haha, prank Truls. Ja, ok Truls, ok. Så du gjør det der, ja. Greit, jeg tatt at vi skal gjøre noen bestille ting for episoden her, men nå, nei. Nå skal Truls få payback, han er jo mine paybacks. Eit snill, skal jeg si. De er ikke noe kjære mamma, for å si det sånn også. Så nå er det bare grusa. Så det vi skal gjøre er faktisk, og vi skal irritere den enda mer, for det der, ja, irritere den nok, men der kjenner ikke du meg, vet du. Der kjenner ikke du meg. For vi skal irritere den nå inni, ja. For nå skal vi irritere den. Nå skal vi irritere den, vet du. Jeg har også satt opp og smeltet av netherrack også, faktisk, for at vi har så masse, så smeltet av til netherblick og laget sånne netherblicks-blocks. Men yes, da skal vi forberede våre kjære feller for våre gode, eller ikke feller, men hva heter det da? Det heter vel Trap, eller Annoying Prank. For at nå skal Truls få payback her, altså. Nå skal Truls få payback for det der. Det kommer litt unna billig, men det er rass. For nå, Truls, nå ligger det tynt da, vet du. Så skal vi se nå. Vi må lage en haug med redstone torches. Fordi at vi trenger også en haug med dem her. Så som der. Der. Vi trenger en haug med repeaters. Veldig mange av dem også. Sånn der. 1, 2, 3. Der. Vi tar 7-1 stykker. Jeg er ikke sikker på hvor mange vi skal lage egentlig. Men vi skal lage en del. For at hvis vi må ha faktisk en del også. En stack med bunnen. Den skal vi ha. Det. Og så trenger vi mer redstone. Jeg tenker vi skal nesten bruke opp alt. Eller kanskje ikke alt. Men en god del av det. Vi trenger også stone nå. Hvis vi har det, vi har masse, har vi faktisk av det. Så jeg har prøvd å sortere litt i randet kistene. Det har ikke gått helt sånn planlagt. Jeg har veldig masse igjen som å sortere enda, men jeg gikk egentlig bare lei av å bare sortere sånn, for det var utrolig kjedelig. Skal vi se nå, nå er vi utenfor basen til Truls. Svær base. Big boy. Big man. You know. Sånn, der. Det funker. Går den automatisk, eller? Ja, den gjør den til. Perfekt. Ok, så her er huset Truls, et veldig fint, moderne hus. Og her har vi da toast, og så en kylling. Ja.
Men yes, nå skal vi da lage de her irritasjonsmaskinene, eller hva enn du kaller det. For de her blir ganske irriterende. Så de skal over her sånn. Tenker jeg egentlig at vi lager dem der. Og så må vi ha redstone repeater, begge plassene her. Dette er, by the way, et bull da. Eller det her er da et design fra Mumbo Jumbo, som jeg fant. Så, jeg har ikke laget det her oppe. Det er Mumbo Jumbo som har gjort det. Der. Å, herregud. Jeg bare ser for meg hvordan Truls vil bli nå. Han vil sikkert sånn. Nå! Irriterende! For det her er i alle fall utrolig irriterende for meg i alle fall. Ja, og nå lager jeg flere også. Nei. Å, herregud, jeg bare ser for meg hvordan Truls blir nå, egentlig. Å, herregud. Det er irriterende. Nei, nå er vi for... Der var vi for tregg. Nå er vi. Vi må gjøre sånn med det. Der. Perfekt. Så trenger jeg egentlig bare... Tente ikke så mange, da. Men... det går fint. Det går fint. Sånn der. Og så... må vi egentlig bare fortsette i prosessen her, også. For det her, å herregud, jeg skjønner at, nei, vet du, jeg bare skjønner, nei, han kjente å bli så irritert, han kjente å bli så utrolig irritert. Å herregud, lykke til, så jeg bare, så da når han går opp her og et eller annet skal ut en sånn, så det er ganske irriterende å høre på, det er ganske irriterende. Men jeg tror da Truls er mest nedi her, for nedi her så har Truls lagret sitt. Men jeg er ikke noe sånn profesjonell her. Jeg har aldri vært der, tror jeg. Jo, jeg har vært der, men jeg vet ikke hvor. Ok, her er det, du. Her er lager han, yes. Og det her, vet du, her er sikkert magien skjer. Det er sikkert han kan bli irritert. Så tenker jeg at selvfølgelig så har han gravd under her. Men det er perfekt at han har gjort det. Det er perfekt at han har gravd under her. For her, vet du, perfekt, nydelig, Truls. Nydelig. Nydelig. For da, vet du, da kan vi lage enda mer irriterende ting her, og det er så bra til at den har laget rom under her. Det er så bra. Det er så bra. Da gjør det jobben vår mye mer enklere også. Perfekt. Da kom disable der, så setter vi en redstone torch til stedet for, for da funker det. Ikke bra. Og så må vi lage den her også. Bare, kan vi bare avslutte den der egentlig, og setter en redstone torch der i stedet for. Å, herregud, for den irriterende. Dette var... Nå orker ikke jeg å være her lenger, for å si det sånn, med andre ord. Det orker ikke jeg. Adios, amigo. Oi. Shit, hva skjedde der? Så skal han få lov til æren å rydde opp det der, tror jeg. Tror jeg. Å, han er en woodred, da. Men yes. Da ble du ganske irritert, i alle fall. Han må stå her. Jeg må i alle fall bevege deg rundt her, da. Her er ikke så veldig irriterende lenger. Så her må vi da lage en liten base under. Så vi må lage en... Nå begynner jeg sånn en lag her, skjønner jeg. Genialt. Ok, så vi må ned. Åja, han har haste 2, vet du. Da er det her som smør det her når du ødelegger. Da er det nesten bedre enn kreativ også. Så vi får bare ødelegge her. Plasset tilbake. Og der, vet du, nå kom noisemakeren våres på. Nydelig. Men nå sa... Åh, nå sa vi tilbake spilsynlig. Uff, jeg glemte det. Jeg glemte det. Da må vi tilbake og hente spilsynet. Der, ja. Jeg husker ikke hvor masse vi brukte det, men det er vel nok. Bare replace det der igjen. Så skal han faktisk få litt magma cream, han må faktisk skal han få, for jeg trenger ikke magma cream. Jeg har ingen bruk på det. Men han har der, ja. Oi, han har ganske masse også, men han skal få i hvert fall litt magma cream. Så skal han få siste redstone min også, sånn tusen takk, og kanskje noen stone bricks også. Skal få egentlig alt i vinteren mitt også, unntatt den bra tingene da. Så da er det egentlig bare å sortere det. Han skal få noen repeaters, han skal få, så skal han komme redstone her. Der skal jeg få redstone min. Redstone torch han sikkert er egen for, da vet du. Perfekt. Og så stone brick, som vi finner i sten da. Sten er vel sikkert ikke her, nei.
Det tror jeg nok er her. Hvordan Stormbox er, vet du. Det er nydelig. Og så cobblestone. Det er nesten fullt av. Og litt birchwood. Sånn. Og den her var feil. Den skal der. Og da et med noe annet. Ok, nei, da vil jeg si tusen hjertelig takk for å se på episoden her av... av Nordisk Minecraft, av Norge-serveren. Så da må jeg si tusen hjertelig takk. Jeg synes det er kjempekoselig at dere ser på videoene mine. Det setter jeg så stor pris på, og... ønsker dere å se, ha lengre episoder, eller ønsker å se mye mer av det her. Og så videre og så videre, så kan det være at kanskje jeg har sett noen livestreams på det også. Det er fullt mulig. Det har vært veldig stor livestream med det her også. Faktisk har jeg. Så dere får kommentere i kommentarfeltet, vet du. Dere får gjøre det. Så jeg leser kommentarfeltet hele tiden. Sånn bokstavtatt nesten hele tiden. Så yes, da må jeg bare si tusen hjertelig takk igjen. Jeg er bare så takknemlig for at dere ser på hjemmene. Så ble det utrolig kult om du kunne ha lagt en like og sånn. En sånn tommel opp, en sånn thumbs up. Altså liker videoen. Det har vært utrolig kult om dere kunne ha gjort. Så får dere også kommentere hva du synes egentlig. Hva synes du dagens episode? Synes det var skjer? Synes det var artig? Har du forslag på hva vi kan gjøre? Og så når det er også sagt her også, skal vi åpne døren her, så har jeg faktisk tatt opp min lyktestolpe her også, og så har jeg gjort taket ujevnt, så det, liksom, den tingen på toppen her, den merker jeg heller ikke nå. Du ser at liksom, du ser at det kom livs fra, og liksom, det er ganske sånn, ja, ganske kult hus egentlig. Det er kanskje jeg har vist frem til det her, hvis det ikke skjer på strømmene. Det her er faktisk sånn Wall of Fame, Maka Donations. Jeg tenkte faktisk å begynne å livestreame på serveren her, og da har jeg tenkt at jeg skal ha sånn donasjonstavle her da, så de som donerer skal få lov til å komme her da, som en liten sånn takk. Jeg ser da at Mitchie Captain og Truls har gjort det også, og det synes jeg var en ganske bra idé. Så derfor tenkte jeg å gjøre det, så det her er litt sånn Wall of Fame-hus. Og så har vi også her to-do-list. Dette er masse ting vi må gjøre, rett og slett. Realstreame i Nether, det er faktisk ferdig med, men da blir det Hub i Nether. Det blir den der, vet du, så da har ikke vi noe der. Hva ser dere ønsker å se? Dere ønsker å se pranks, det har vi gjort nå. Det er supert, og sånn. Sånn, pynt byen, lag lyktesorper, det har vi gjort. Det kommer sikkert ferie å lage delingformat, vi gjør squid farm, lag undergrunnsmine, pynt. Det er litt sånn vanskelig å forklare, men jeg tenker at kanskje du skal ha en sånn undergrunnsmine her, med litt sånn, som dette er ganske kult da, det er veldig vanskelig å forstå, men når vi kommer litt så blir det kult altså. Prank 1 Nordic medlem, det har vi gjort akkurat nå også, så det har kommet ganske langt. Stall for dyr, hus med farm, skaffe diamanter, og så videre og så videre. Så yes, da må jeg si tusen takk for det igjen, takk for at du liker, takk for å kommentere, så får dere abonner, så snakkes vi i morgen med en splitter ny video, ok? Mitt navn er Nordavind. Dødøn! So me.